Välkomna till God helg. Vi är komna till sista söndagen i detta kyrkoåret. Och den söndagen är kallad för domsöndagen eller Kristi kungedag. Och också detta evangelie, det ska vara en källa till liv för oss. Låt oss synge och denna kilde. Kilden som paradiset, den springer fram här like vid min fot. Och denne ström fra dine dype kilde i mig tillbaka hälse, liv och mot. Min kropp har feber, mine sprukne läppar, mitt sand, min klage, min längsel och min törst. Och denne ström fra dine dype brønner i mig tillbaka hälse, liv och mod. Och denne kilde ren som paradiset, den springer fram här like vid min fot. Och denne ström fra dine dype brønner i mig tillbaka hälse, liv och mod. Du lar mig dricka mine sprukne läppar, min kropp har feber, bilesket av din tröst. Och denne ström fra nådens dype brønner, du är min hälse och mitt liv, mitt mod. Du är min kilde, ren som paradiset. Ser jag dig nå med naglet hånd och fot. Och rike ström fra dine dype brønner i mig tillbaka hälse, liv och mod. Evangeliet på Kristi kongedag, det läser vi detta år från evangelisten Matteus i det 25:e kapitlet. När människosonen kom, då kan himmelriket liknas med 10 brudjenter som tog oljelamporna sina och gick ut för att möta brudgummen. 5 av dem var oförståndiga och 5 var kloka. Då de oförståndiga tog lamporna sina, tog de inte olja med sig. Men de kloke tog olje med sig i kanne, samman med lamporna sina. Då de dryggde för brudgummen kom, så var de alla trötta och sovna. Men mitt på natten hördes ett rop: brudgummen kom, gå och möt han. Då vaknade alla brudjentene och ställde lamporna sina, och de oförståndige sa till de kloke: ge oss lite olje, lamporna våra slockna. Nej, svarade kloke, vi har inte nok till både oss och till dyk. Gå hellre till dig som sel olja och köp själva. Men medan de var borta för att köpa olja, så kom brudgummen. De som var färdiga gick samman med han in till bröllopet, och dörren var stängt.
En stund efter kom de andra burregenten och sa, Herre, Herre, lat upp för oss. Men han svarade, sannlig, sannlig, jag säger dig, jag känner dig inte. Så vak då, för de känner inte dagen eller timen. Slik lyder det heilage evangeliet. Jeg er ofte ute i mørkene om morgenen for å ta en joggetur opp i lia eller inn i dalen her. Eller det kan være om kvelden etter at det har mørkene. Og da har jeg alltid på meg ei denne hovedlykta her. For når jeg har den, så kan jeg se vegen. Men det er nå bare det at en vet aldri hvor lenge dette ene batteriet som er inne i her virker. Best er plutselig så slokner denne hovedlampa fordi at batteriet er tomt. Men da plar jeg alltid i ei lomme ha med meg ei lykt til, ei hovedlykt, for det skal være reserven i tilfelle at jeg blir for lenge ute i mørkene, eller at batteriet vart kortere enn jeg hadde tenkt. Så når en går ute i denne ville naturen, så gjelder det å være forberedt. Forberedt på det som kan hende så langt en kan tenke seg fremover. Det er jo det denne teksten som vi las også dreier seg om. Dreier seg om å være forberedt. Den gangen så hadde ikke en slike fine hovedlykte som vi har i dag, men en hadde altså oljelamper. Og så skulle disse jentene gå ut i mørkere, og så skulle de møte brudgommen på vegen, og så skulle de lyse for han fram til selskapslokalet. Og så var det noen av dem som jo hadde tatt med seg, ikke ekstra batteri, men de hadde tatt med seg ekstra olje i tilfelle at de skulle bruke opp den første. Og noen, de hadde altså ikke tenkt på det, at oljen kunne ta slutt. Og så kom brudgommen, og så var det noen som hadde olje, og noen som ikke hadde olje. Og så gikk det ikke så godt med de som da ble springende rundt for å lete etter olje i mørkret. Jesus, han forteller jo denne likninga fordi han vil at vi alle skal være forberedte den dagen han kommer at ende. At vi skal ha batteri eller olje på lampene. Men hva betyr så det? Ja, det er det jo mange som har grublet på. For det er klart, dette er et bilde, dette er et symbol, og oljen står for et eller annet annet. Jeg må tenke på ei liten fortelling som diktarpresten, danske diktarpresten Kai Munk, forteller i ei av prekene sine. Der forteller han det, at det var en morgen under krigen, at han gikk ut i hagen sin nede på Jylland, der han hadde et hus ut mot sjøen. Det var en fin morgen,
Og mens han gikk der og så på blomsterne ute i hagen om morgenen, så plutselig så hørte han en merkelig lyd oppe i lukta. Han, det var en sånn lyd som han aldri hadde hørt før, det var en slags susing. Og så slo den tanken han. Det var en helt sånn rar tanke. Kanskje det Jesus som kommer igjen? Kanskje det han, lyden av han som jeg hører her oppe? Nå viste det seg at det var en veldig enkel forklaring på den lyden da, for det var en båt som lå utenfor kysten som hadde skutt opp en rakett. Og den raketten, den laget en slik underlig lyd når han for gjennom lufta. Men, sier Kai Munch, det som var det viktige med den opplevelsen det var, at når den tanken kom til meg, kanskje det er Jesus som kommer igjen, så kjente jeg at jeg ble fylt av glede, fordi at det ville jo være så flott og fint den dagen Jesus kom igjen. Den Jesus som han trodde på, den Jesus som han hadde preket om, den Jesus som han ventet på. Og da har jeg tenkt, ja, dette er oljen. Oljen, det er ikke noe annet enn vår tro og vårt håp til Jesus og vår glede over å møte han. Vår glede over å være sammen med han. For dersom vi har denne trua og denne glede over å være sammen med Jesus, da er vi rett forberedt. Da har vi olje på lampa. Da har vi batteri til lykta. Og da kan Jesus se og vite at vi er hans venner som står og venter på han den dagen han måtte komme. Og så er det jo slik at den dagen da vi skal møte Jesus, den kommer jo til oss alle. Og måtte det da være slik at vi har med oss den trua og den gleda det er å vite at nå kommer vår frelser som skal føre oss inn til bryllupsgleda til himmelen. Det er en salme, en gammel salme. Hun står faktisk ikke nå i den aller nyeste salmeboka, men hun sto i den førre salmeboka. Jeg tror det er mange som kan den, som heter «Hvor salig er den lille flokk som Jesus kjennes ved». Og der heter det jo i det andre verset: «Men Jesus, er jeg en av dem, vil du meg kalle din, står jeg for deg som hine fem, med lys i lampen min. Og la meg ei til hvile gå, før derom jeg kan visshet få, før du kan få det svar av meg. Du vet, jeg elsker deg.» Det er oljen på lampa. Lat oss be, Fader vår. Vår Far i himmelen, lat namnet ditt helgast, lat riket ditt komma. Lat viljen din råa på jorda slik som i himmelen. Gjev oss i dag vårt daglige brød, og tilgjev oss vår skuld, slik vi òg tilgjev våre skuldnarar. Og lat oss ikke komme i freisting, men frels oss fra det vonde, for riket er ditt, og makta og æra i all eva. Amen. Salig er den lille flokk som Jesus kjennes ved. I ham sin frelse har den nok nå i evighet. I kjærlighet, i håp og tro, den vandrer.
vandre her og skal få bo med ham når håp og tro forgår, men kjærlighet består. Men Jesus er jeg en av dem, vil du meg kalle din, står jeg for deg som hine fem med lys i lampen min. Og la meg jeg til hvile gå, for derom jeg kan visshet få, for du kan få det svare meg, du vet jeg elsker deg. Og måtte det med gråten skje, at dette svar jeg gav, så vil du nådig til meg se, og tørke tåren av. Ja, nå kun du som allting vet, hos meg kan finne kjærlighet, og kjenne meg iblant din flokk, som din så har jeg nok. Takk imot velsigninga. Herren velsigne deg og vare deg. Herren la sitt andlet lyse over deg og være deg nådig. Herren lyfte sitt åsyn på deg, gjeve deg sin fred. Så vil jeg ønske alle en god søndag. Latt oss også denne søndagen samles der Guds ord blir forkynt. For når vi går til kyrkja eller bedehuset eller hva forsamling det måtte være, så er det jo fordi at vi vil komme der og fylle olje på lampa vår, eller lade batteriene våre, slik at vi kan være fylt med den trua som ønsker Jesus velkommen. Gå i fred, tjen Herren med glede.